President, det er et privilegium å sitte i denne sal og få representere folk fra sitt fylke, og jeg håper jo at alle gjør det på utmerket vis de neste 4 årene. Men som Oslo-representant så har jeg også et håp om at flere stortingsrepresentanter tar turen ut av Stortingets 4 vegger og hilser på folk som bor i denne byen. Noen kvartaler nede i veien her finner man sprøyterommet i Oslo. Der møter man rusavhengige fra hele landet, som opplever å bli stigmatisert og kriminalisert fordi de har en avhengighet. Noen T-banestopp unna Stortinget kan man besøke skoler der mange elever sliter med språket, der mange elever vokser opp i fattige familier, i trange leiligheter og trenger en god skole mer enn noen andre. Og jeg kan love Stortinget at følelsen av avmakt kan være vel så stor for en som bor på Grønland som en som bor i en distriktskommune. Og hvorfor er dette viktig å si? Jo, fordi jeg er grunnleggende bekymret for det er disse menneskene som vil tape i budsjettkamper de neste årene. Hurdal-plattformen er smekket full av dyre løsninger for distriktene, som vil binde opp budsjetten i mange, mange år, mens de sosiale utfordringene vi har i byene så vidt nevnes. Plattformen går til og med så langt at de skal endre inntektssystemet slik at Oslo-skolen og andre skoler i levekårsutsatte områder må gi fra seg penger for å betale for grendeskoler. Høyre er opptatt av at alle mennesker skal ha like muligheter uansett hvor de bor, og da må faktisk kommuner med større sosiale utfordringer få ekstra støtte gjennom inntektssystemet. Da må familier med lav inntekt få gratis kjernetid i SFO og barnehage, og da må vi faktisk satse på utjevning gjennom god faglig undervisning, gjennom faglig oppdaterte lærere, intensivopplæring i lesing og regning til elever som henger etter, og åpenhet om resultater i skolen. Og det gjør Høyre fordi det virker. Vi ser nå at det er rekordmange elever som fullfører videregående skole, og at økningen er størst hos de som har foreldre med lav utdanning. Denne plattformen går i motsatt retning. Arbeiderpartiet og Senterpartiet skal fjerne kompetansekrav til lærere, nasjonale prøver og fraværsgrensen skal endres, lesing, skriving og regning, garantien Arbeiderpartiet har foreslått år etter år, den nevnes ikke med et ord. Og jeg er bekymret for denne skolepolitikken, for vi ser hvordan den slår ut nå i Oslo. Da ser vi at forskjellene mellom skoler øker, og at de som har foreldre med lav utdanning, langt flere av de, havner på det laveste nivået på nasjonale prøver. Og det forsterker seg. Det går i arv, og vi klarer ikke å utjevne forskjellene hvis man ikke satser på utjevning og god i skolen. President, skal vi hindre utenforskap, må vi faktisk tørre å målrette støtten til de som trenger det mest. Og vi må faktisk tørre å si at også i skolepolitikken så er det noen ting som krever de største ressursene. Det er noen ting som vil vinne kampen om pengene. Det er gode lærere, det er god undervisning. President, skal vi utjevne forskjeller, så må vi faktisk også løfte byene. Vanlige folk bor også her.